Er dere slitne? La meg bare sjekke. Oi, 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 kjære Jesus. Jesus, takk. Bare takk for alt du har gjort hittil. Takk for de du møtte i går, de du møtte før i dag. Takk Herre at hos deg er alltid mer. Du er en utømmelig kilde, Jesus. Og du snakker til oss. Du gir det vi trenger. Hjelp oss Herre til å høre. Til å høre hva du faktisk sier. Takk Jesus. Jeg synes jeg ber om at denne kvelden her skal bli en kveld full av overraskelser. Herre, overrask oss når vi tror at vi har skjønt det, så la oss få vite at vi faktisk har skjønt noen ting. Takk, Jesus. Ja. Takk, Jesus. Ai, ai, ai. Apostlenes gjerninger. Jeg har lyst til å dele med dere noe som jeg egentlig på en måte bare oppdaget ganske nylig. Altså jeg oppdager jo stadig ting. Jeg tror at jeg har lest det, så har jeg sikkert lest det, men jeg vet ikke om jeg har lest det også. Ja. Jeg vet ikke om det er sånn med deg når du leser det her, så bare plutselig så bare sånn, har jeg sett det her? Eller har jeg vært sikker på at jeg har lest samme boka, liksom? Jeg tenkte, ok, Herre, er du sikker på at det er dette du vil jeg skal dele? Så han svarte ikke noe annet, så da tenkte jeg, ok. Det var ikke sånn, ja! Det var ikke der, altså. Men jeg vil dele det her, fordi at, ja, nå har det kommet til Apostlenes gjerninger, ikke sant? Husker du jeg sa det at det er Den hellige ånds gjerningers bok? Ja, herlig, nydelig. Veldig godt. Skal vi se, jeg skal lese en del. Jeg liker å lese bok, jeg liker å lese Bibel. Og jeg har lyst til, og det vet jeg, det har faktisk vært et emne nå i ganske lang tid her i denne menigheten, så jeg tenkte, skal jeg ta det? Ja, det skal jeg. Etiopiske hofmann. Jeg var sånn, Andrene, ja. Ok, ja. Så, vi starter her, og så ser vi hvor vi ender. Det er aldri godt å vite. Her står det også, for altså dette her er jo etter, for det er sånn, mange ganger så tenker vi sånn at ja, alle kan det her, alle har lest det, alle, men det er faktisk ikke alle som har lest det her, det er ikke alle som kan det her. Og apostlenes gjerninger, det kommer da, ikke sant, etter at Jesus er født, og levd sitt liv, og gjort undergjerning og mirakler, og gitt livet sitt på korset, gått ned i dødsriket, tatt nøklene fra djevelen, oppreist på den tredje dag, reist hjem til sin far, og så kommer pinsefestens dag, og den hellige ånd kommer over de første kristne, og så begynner det å skje vanvittige ting. Det var jo kort fortalt. Det var kjapt fortalt evangeliet. Sånn cirka. Ok. Yes. Apostlenes gjerninger 8, for deg som lurer på hvor er dette med den her etiopiske hofmannen, ja, det er kapittel 8. Rett og slett. Og Philip er jo en av de første kristne da, som starter opp ved å servere ved borer og så videre, men han er full av ånd og kraft. Og det å være full av ånd og kraft, er at han var full av rett tankemåte, rett måte å ta imot det som Gud hadde gitt, altså ånd med liten å, for deg som kan den interne der. Også er han også full av Guds ånd.
og Guds kraft og Guds visdom. Og uansett hvor Philip drar hen, så skjer det tegn, under og mirakler, og folk helt slått og kan ikke begripe hvor han har denne kraften fra. For at de jo vant til at det får de fra en eller annen kilde. Mens når Gud har utrustet, så gjør han det skikkelig. Og Philip egentlig en ganske vanlig disippel. Det bare det at han... Dette det normale kristenliv. Bare så du vet. Så Philip han står her i en vekkelse. Og vekkelse, det har vi mange rare greier på hva en vekkelse er. Men så kan du si vekkelse for meg, det at når folk faktisk har hatt en tro, og så har de sovnet, og så må du vekke dem igjen. Enkelt og greit. Og de fleste, så etter min oppfatning, rimelig morgengretne. Hei, hei, hei. Skal vi se. Da har du sånn cirka bakteppe. Så står det her da, ifra vers 26. Men en Herrens engel talte til Philip og sa, «Bryt opp og dra mot sør på den veien som går ned fra Jerusalem til Gaza. Denne veien øde.» Det var jo hyggelige nyheter. Philip lydig, så det står Philip brøt opp og dro av sted og se en etiopisk hoffmann, en mektig embedsmann som hadde tilsyn med skattkammeret hos den etiopiske dronning Kandake, var kommet til Jerusalem for å tilbe. Han var nå på hjemvei og satt i vogna si og leste profeten Jesaja. Da sa ånden til Philip, gå dit bort og hold deg nær til den vognen. Philip løp da bort til, og hørte at han leste profeten Jesaja og sa, skjønner du det du leser? Han svarte, hvordan skulle jeg vel kunne det når ingen rettleder meg? Og han ba Philip stige opp og sette seg sammen. Men det avsnittet i skriften som han leste var dette, som et får ble han ført bort for å slaktes, og lik et lam som stumt for den som klipper det, slik åpner han ikke sin munn. I hans fornedrelse ble dommen over ham tatt bort. Hvem kan da fortelle om hans ett, for hans liv ble tatt bort fra jorden? Ja, det der hadde ikke jeg skjønt heller, skal jeg bare fortelle det. Hoffmannen sa da til Philip, jeg ber deg, si meg, hvem det profeten sier dette om? Det om seg selv, eller om en annen? Da tok Philip til ordet. Og i det han gikk ut fra dette skriftstedet, forkynte han evangeliet om Jesus for ham. Mens de nå kjørte fram langs veien, kom de til et sted hvor det var vann. Og hoffmannen sa, se, her vann. Hva til hinder for at jeg kan bli døpt? Philip sa, tror du av hele ditt hjerte, så kan det skje. Men han svarte og sa, jeg tror at Jesus Kristus Guds sønn. Så bød han å stanse vognen, og de steg begge ned i vannet, både Philip og hoffmannen, og han døpte ham. Men da de steg opp av vannet, rykket Herrens ånd Philip bort, og hoffmannen så han ikke lenger, for han dro sin vei med glede. Men Philip ble funnet i Ashdod. Han dro gjennom alle byene og forkynte evangeliet, helt til han kom til Cesarea. Amen. Dette ikke eventyr. Dette har faktisk skjedd. Og det veldig mange som tenker, ja, det var jo en fin historie. Nei, så hyggelig. Åh, så koselig da. La oss bare lese. Men du vet jo, hallo, dette normalt kristenliv. En engel kommer til Philip. Engler var faktisk veldig normalt. De skal ikke tilbes, men de faktisk ånder, tjenende ånder, som utsendt for å assistere oss da, som skal arve frelsen. Altså, de der for å hjelpe oss. De en slags hjelp, men de ikke våre. Vi skal ikke be til dem alt det der. Jeg trenger ikke å ta den suppa der, du skjønner det. Altså, men engler normalt at vi har faktisk i vårt liv. I større eller mindre grad. Men vi skal ikke søke engler for ledelse, vi skal søke Jesus. Bare for å få vippet unna alle forvirringer på det. Men i hvert fall da, så kom da en Herrens engel og talte til Philip, ikke sant? Og gir han en beskjed. Og han veldig konkret, han veldig detaljert. Det ikke sånn der, ja, sett han og så bare, kjenn, skal vi se, skal vi blåse ut til høyre, eller vet. Nei, han sier, dra mot sør, han veldig presis. Når den hellige ånd taler, så han veldig presis. Og vi faktisk designet til å kunne høre hans stemme.
Den nye skapningen, den som har tatt imot Jesus Kristus, kan faktisk høre hans stemme. Men du vet at du trenger ikke være født på ny for å høre stemmen hans. Den kan du høre før det. Altså kan du si, ja, men jeg hører ikke fra Gud, vet du hva? Altså til og med esler og ravner hører fra Gud. Du kan det. Ja, det står i Bibelen, ja. Og han talte til ravnene. Og de lystra mer enn oss. Han talte til et esel. Hvor det går, så får du si fra hvordan dette er. Og eselet snakka i vei, vet du. Og det, vet du. Ja. Eselet var ikke frelst. Nei. Det er fullt mulig at folk og dyr som ikke kjenner Gud og ikke er, har Jesus på innsida, kan høre Guds stemme. Veldig mange jeg kjenner har faktisk sagt det at de hørte tiltale fra Gud før de selv tok et valg om tro. Og jeg tror faktisk det at vi hører mer fra Gud enn vi er klar over. Nå uansett da, så er vi tilbake til denne her Philip da. Jeg har ingen anelse hvor gammel Philip er, jeg har ingen anelse hvordan han ser ut, men jeg kan liksom tenke meg liksom litt sånn utifra den tida der da, at han gikk vel i disse klærne de gikk i da, og det var nok ikke de samme som vi går i i dag. Han hadde vel forskjellige typer kjortler, og innekjortler og ytterkjortler og sandaler og diverse ting. Han hadde sikkert litt skjegg, for det var sikkert vanskelig å få barbert seg til enhver tid når man driver og flyr rundt og er evangelist. Godt mulig han hadde... Jeg regner med han hadde hår, jeg vet ikke, ingen anelse. Men altså, du prøver å se for deg, hvordan ser Philip ut egentlig? Det står ikke noe beskrivelse. For jeg er sånn, jeg ser i bilder. Jeg må liksom, jeg snurrer film igjen når jeg leser. Jeg har gjort det siden jeg var barn. Altså, det var jo ikke lest noe bibel for meg når jeg var barn. Det var ikke noe som helst av det. Men mamma leste for meg masse forskjellige, og jeg så alltid bilder. Og når jeg begynte å lese selv, så jeg de bilder, så jeg fortsatte med det når jeg leste Bibelen, ja. At jeg ser dette her, jeg ser for meg en Philip, jeg ser for meg at en engel snakker til han, jeg ser for meg at han da bryter opp og drar av sted. Og så er det da denne etiopiske hoffmannen da. Og så er det et møte mellom to mennesker som ikke kjenner hverandre fra før. Og denne etiopiske hoffmannen, hva i all verdens han er en etiopisk hoffmann da? Hva er det? Altså, han var da en rik mann i embets medfør. Han hadde et oppdrag. Han var, altså, hoffmenn, de var det som var kalt evnukker. Det var det vanlige, de som hadde de høyeste verva i forhold til det. Og han var da også i skattekammeret hos den etiopiske dronning Kandake. Og der var det en ære faktisk å være evnukk. Og hvis ikke du vet hva en evnukk er, så er det en som er kastrert. Ev. Men det er rett og slett at de har gitt avkall på alt, frivillig eller ufrivillig, for å tjene. Og har en veldig høy stilling, en veldig høyt mandat, en veldig viktig person, med veldig høye verv og veldig, altså, tillitsverv og så videre. Han hadde antageligvis på seg noe helt annet enn Philip. Han hadde antageligvis en haug med flotte ringer. Han hadde antageligvis et hodeplagg som var ganske spesielt. Han hadde ting som på en måte indikerte hvilken posisjon han hadde. Han hadde nok ikke hest og kjerre, han hadde en fin, flott vogn som kanskje var til og med tak på eller lignende. For at han var en rik mann med et oppdrag, han hadde med seg ting fram og tilbake. I det hele tatt, du kan bare se ut fra historien, så kan du si at dette var ikke hest og kjerre, liksom. Dette var et menneske som ble fraktet. Han hadde antageligvis en eller to kusker, vet ikke hva slags dyr han hadde foran deg, men det er ikke viktig. Det viktigste er at du på en måte ser for deg denne etiopiske hoffmannen. En etiopisk hoffmann var ikke regnet som bra nok eller verdig nok, fordi han bare hadde en lyte, altså han hadde en feil på seg, han var ikke bra nok, han kunne ikke komme på noe som helst vis, uansett hvor flink og hvor religiøs han var, så var han aldri velkommen i en synagoge eller lignende, fordi han var ødelagt da, altså en evnukk. Evnukket var regnet som uregnet, de hadde ikke lov til å komme inn i det gode selskap, så selv om han hadde alt dette andre på utsida, så var han ikke velkommen i det religiøse samfunnet i det hele tatt. Så her hadde du da en helt ubrukelig person, tydeligvis da, i menneskelige øyne, som ikke hadde kunnet ha noe som helst kontakt med Gud. Men det han gjør, han sitter og leser en bokrull. Og han sitter og leser om noe han ikke forstår. Jeg vet ikke hvor mange ganger du har sittet med Bibelen i handen og sier, ok, hvordan skal jeg lese den her? Det er jo bare...
Ok, dette, hvilken, hva, og så sier vi, ja, du må begynne der, du må begynne der, men det, vi, det er liksom sånn, dette er mye. Og vi forstår ikke halvparten, vi bare later sånn. Vi later som vi kan det her, men vi kan ikke det her, altså. Det er bare sannheten, så setter jeg fri, altså. Men i hvert fall da, så står det, ikke sant? Han var på hjemvei, så han hadde gjort det han skulle, og satt i vogna si og leste profeten Jesaja. Da sa ånden til Philip, den hellige ånd snakker. Gå dit bort og hold deg nær til den vogna. Philip, han sier, ok, yes sir. Det er ikke snakk om, ja, men kjære venn, jeg kan jo ikke gå bort. Jeg vet ikke hvem som sitter inn der. Hva skal jeg borte der gjøre? Jeg har ikke noe der. Jeg sto i vekkelse her, Gud. Nå må du slutte da. Jeg var jo i store greier her. Skal jeg prøve ut i ødemarken, ut på en vei? Her er det jo ikke noe folk. Det er jo bare den der evnukken inn i vogna der. Sånn, hva er dette for noe? Altså, vi protesterer og lager så mye rare argumenter for å lyde Gud. Men kan vi ikke bare gjøre det da? Det er ganske enkelt her, Philip. Løp da bort til, står det. Det var liksom, oi. Så han var der borte så smuglyttet. Det har jeg lært av mammaen min, er ikke pent. Men tydeligvis er det bibelsk. Ja. Philip løp der bort til og hørte at han leste profeten Jesaja og sa. Altså, jeg vet ikke, altså... Han sier at han kommer da til denne flotte, fine embedsmannen med alle ringene og alt dette greiene, så sier han, «Dø, skjønner du det du leser, eller?» Det er altså på Vestfossing. Men han sier, «Skjønner du det du leser? Er ikke det litt frekt? Der sitter et menneske og leser, det er ikke sånn...» Altså, da skjønner du, han har liksom ikke noe problem med å lese. Altså, han har en rull, bokrull, rullet ut. Han leste vel antagelig derfra og dit, da. Ikke sant? Og så får høre han en stemme. Skjønner du det du leser? Nei. Jeg husker at datteren min skulle preke, og så hadde jeg tatt noen bilder. Jeg skulle ha sånne fine bilder på skjerm. Jeg skulle ta bilder av at du leste Bibelen, og så hadde jeg glemt bort. Du skulle bare ha bilder, så glemte jeg. Så på bildet så ser du bilder av at du har Bibelen opp ned. Jeg tror ikke han hadde bokrullen opp ned, altså, det er ikke det. Men altså, se det for deg da, hvordan dette her må ha sett ut. Ikke sant? Dette her er to mennesker fra helt litt forskjellige verdener, de bare møtes. Fordi at Gud har bestemt det. At i dag er dagen. Jeg vet ikke hvor mange ganger han hadde lest disse skriftene, hvor mye han hadde lest, hvor ofte han hadde lest. Han var sikkert ikke første gangen, men han forstod jo ikke noe som helst. Han skjønte jo ikke et skvatt av hva han leste. Men han er ærlig. Ja, skvatt. Så han er ærlig, så sier han, så han er ikke sånn stolt. Ja, selvfølgelig, jeg skjønner jo det her da. Men han var sånn, hvordan skulle jeg vel kunne det, altså forstå det, når ingen rettleder meg? Og så ba han Philip om å komme og sette seg opp i vogna sammen med han. Og så sitter de og prater om det her, ikke sant, og ser på dette skriftstedet, og så kommer det da, ikke sant, en spørsmål om liksom, hva er det her? Og som jeg sier, når jeg leser det som jeg leste der, så tenker jeg, det der hadde ikke jeg skjønt heller, hvis ikke noen hadde forklart det for meg. Men utifra det som han faktisk satt og leste, fordi han hadde et ønske om å vite hva det betydde, utifra det så tar Philip og så forkynner han evangeliet. Han snakker om Jesus. Han forteller hvordan Jesus måtte komme og gjenopprette veien sånn at folk kunne komme tilbake til Gud. At det ikke handler om religiøsitet, at det ikke handler om masse ytre faktorer, men det handler om at Jesus Kristus kom og døde på et kors for å sone verdens synd. Så han tar utgangspunkt i hvordan Jesus ble piska, han ble pina, han ble slått, han ble torturert rett og slett, han så ikke ut som et menneske. All den straffa som du og jeg skulle ha, den ble lagt rett på Jesus, og Jesus sa, jeg tar det. Rør ikke disse folka, jeg tar straffa. Altså, da har du sett Bodyguard. The Bodyguard er noen av dere som er så verslig at dere har sett The Bodyguard. Altså, det er en livvakt kaster seg mellom og sier, jeg tar kula. Det er en annen som kanskje har fortjent den, men en annen kaster seg mellom og sier, jeg tar straffa. Og Jesus, han gjorde det. Han tok straffa
for oss, for at det, alt vi gjør, ikke sant, rettferdighet, altså vi jo ute etter rettferdighet alle sammen, sant? At det, selvfølgelig, altså, hvis jeg slår til deg, så all rettferdighet jo at jeg bør få meg Vivian Lusing tilbake eller noe. Altså, hvis jeg gjør noe, så fortjener jeg en konsekvens, en straff. Hvis jeg ljuger, hvis jeg stjæler, hvis jeg er egoistisk, hvis jeg er grådig, alle disse tingene her, sånn, så skader jeg andre mennesker, og det får en konsekvens. Og så har du selvfølgelig dette her med at du har ganske grusomme ting som skjer i verden i dag, og folk sier jo det, ikke sant? Ja, hvis Gud er god. Det er det evige spørsmålet. Hvis Gud er god, hvorfor er det så mange barn som dør? Hvorfor er det krig? Hvorfor er det... Ja, hvis Gud er god, det er ikke noe spørsmål om Gud er god. Det er spørsmålet om hvem er det som velger det her, da? Det er jo folk. Og det er jo ansvarsfraskrivelse på høyeste nivå. Hvis du skal skylde på Gud for din egen viljes beslutning av å ikke følge ham, ikke... Gud er kjærlighet. Gud er ikke krig. Det er mennesker som velger å ta liv av mennesker. Det er mennesker som velger å misbruke og voldta og drepe og skape krig. Og det er mennesker som velger det. Gud, han forsøker bare å dekke over oss, men han har sagt, jeg tuller ikke med din frie vilje. Og så skylder vi på Gud når ting går gærent. En god Gud ville aldri tillatt det. Nei, det har du så rett i. Gud er god, og han tillater ikke det. Og alt vil få sin straff. Men opp igjennom årtiden, du ser liksom, hvis du har lest Gamle Testament, så er det bare krig og død og død og krig og alt det greiene. Alt det her fortjener straff. Så sier Jesus det at, vet du hva? Ikke den straffa som de skal ha, den tar jeg. Og det er dette Philip snakker om. Han snakker om hvordan Jesus gikk inn og sa at, vet du hva, jeg tar den straffa for evig og alltid. For jeg vil at alle skal få lov til å kjenne deg, Gud, og komme til himmelen. Jeg vil at de skal få lov å komme hjem til deg, far. Og det er dette han underviser. Altså, det er noe med det. Hva er det vi underviser folk som spør? Hva er det vi deler ut? Hva er det vi leverer? Hva er det? Er det vi liksom, ja, nei, du skjønner det. Du, vet, du, liksom, enten det er politikk eller hva som helst. Nå vas. Forkynn evangeliet. Sannheten om at Gud er ikke sinnet på det. Gud er en god far som venter på at du skal komme og løpe hans hjem i armene hans. Og Gud er som i den her fortapte sønnen, ikke sant? Hvor denne gutten kommer løpende hjem til far, og far, altså, far han kysser han igjen og igjen og igjen. Han slår ikke tenn. Det er det vi som gjør det. Gud gjør ikke det. Dette forkynner han til Philip. Dette forkynner han. At Gud ga sin gave, Jesus, til oss. Oi, oi, oi. Mens de enda kjørte langs veien. Jeg har ingen anelse hvor langt de kjørte. Hvor langt det her tok, det vet jeg ikke. Noen ganger tar ting litt tid. Vi er sånn quick fix. La oss steike et par vafler og koke noe kaffe og gi dem en traktat, og så er vi ferdige. Vi kan ikke gjøre det. Noen ganger må du gå med folk lenge. Du må sitte i vogna lenge. Du må prate med dem lenge. Du må være der en stund. Du må la dem få lov å stille spørsmål. La dem få lov til å forstå og få snakke seg. Liksom, skjønne disse tingene som de har lyst til å skjønne. Og så gir du dem den informasjonen de spør om, ikke alt annet. De fleste tør ikke å spørre en kristen om noe som helst, for da får de servert hele Bibelen og blir dratt med på alle møter. Jeg vet ikke alt de får før de rekker å få blitt ferdig med setningen. Sånn som så mens de da kjørte frem langs på veien, så kom de da til et sted hvor det var vann. Og hoffmannen sa, se, her er vann. Hva er til hinder for at jeg blir døpt? Og da ser jeg for meg disse to mennene sitter der i denne vogna, og hvordan de prater, de har snakket sammen. Jeg vet ikke om de har blitt ganske gode venner på det tidspunktet. Når man snakker om Jesus, så har man lett for å bli ganske gode venner. Men i hvert fall... Så ser jeg liksom bare for meg hvordan Hoffmann, liksom, hvordan blikket hans vandrer, kanskje han tenker, kanskje han liksom,
vurderer hva er det her for noe. Denne Jesus, han kan ha fortalt kanskje at Jesus kom og ble døpt av Johannes. Og kanskje han har fortalt hele historien om hvordan Jesus ble født, og hvordan han ble døpt i Jordan, og hvordan han gikk rundt og gjorde vel. Altså, kanskje han har fått hele denne historien, så kanskje han sitter og tenker, oi, der er det vann. Det er vann der borte. Så sier han liksom, se! Her er vann. En mulighet. En mulighet. Man kan gripe en mulighet. Her har han fått liksom dette, men altså, muligheten får han fordi han løfter blikket ut ifra det han holder på med, og ser seg rundt, og så ser han, oi, der er vann. Og da kan jeg tenke meg, Philip, han tar også og ser samme veien og vurderer, ja, er det nok vann? Er det bare et badekar der borte? Er det en søledam? Og så sier han, ikke sant, sånn at ja, dette her er bra nok. Dette her er liksom, fordi at det handler om denne samtalen mellom disse to. Så står det da, for han sa, hva er det til hinder? Og Philip sa, tror du av hele ditt hjerte, så kan det skje. Hva da? Så her er vann. Hva er til hinder for at jeg blir døpt? Så sier Philip, tror du av hele ditt hjerte, så kan det skje. Han sa ikke hva han skulle tro på. Tror du på vannet? Tror du på sakramentene? Tror du på... Ja, hva tror du på egentlig? Og det er så nydelig fordi at Philip, han overlater til Gud å skape tro i hjertet til hoffmannen. Han legger ikke ord i munnen på ham. Så han, og det Philip svarer, er det ikke sant? Han svarer jo noe helt annet enn det spørsmålet er liksom, den konklusjonen, tror du av hele ditt hjerte, så kan det skje. Men han svarer og sier, jeg tror at Jesus Kristus er Guds sønn. Tro med hjertet, bekjenne med munnen. Bekjennelsen av tro er så utrolig viktig. Rett og slett. Og på det, at han bekjente at jeg tror at Jesus Kristus er Guds sønn, så står det, da bød han å stanse vogna. Og de steg begge ned i vannet. Både Philip og hoffmannen. Og han døpte ham. Kan du se det for deg? Altså igjen, der, jeg har lyst til å ha deg med det. Jeg har lyst til at du skal høre lyden av vann, altså. Av bråk og larm og ting og ting. Jeg har ikke anelse om det der var en sånn vanningsplass, eller kanskje det var en haug med dyr der, for alt jeg vet. Jeg har ingen anelse, men det var vann. Det kan hende det var et sted hvor damene var nede og vasket tøy, jeg vet ikke. Det kan hende det var et sted hvor det var masse strøm. Jeg vet jo ikke egentlig hvordan disse tingene så ut, men det var liksom ikke noe som var til hinder. Og vi har så mye hindringer for å komme til han. Da. Altså, bare for å si det, jeg snakker ikke om det at du skal gå og bli døpt nå, hallo. Det er ikke det jeg snakker om. Jeg snakker om hva er til hinder for at du skal ta imot det Jesus har for deg. Hva er til hinder for at du skal kunne gå de skrittene som trengs? Hva er til hinder for at du skal, ikke sant? Ja, la meg skru og vri litt på det da. Han skal døpe deg i den hellige ånd og ild. Her er det hellige ånd og ild. Hva er til hinder? Fikk du med det? Her er hellige ånd og ild. Hva er til hinder? Hva er til hinder? Og svaret er, tror du av hele ditt hjerte, så kan det skje. Og da tenker jeg, ja, jeg liker det her. Ai, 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 ai. Og de steg begge ned i vannet. Mann med de fine ringene og de flotte gemakkene, holdt jeg på å si, hva heter det for noe, de der greiene, gevanter. Disse her fine, sikkert fine farver og alt mulig at han hadde, og Philip, han var godt mulig, han var våt fra siste dåp, han for alt jeg vet, for han var jo i farta, så det holdt. Men i hvert fall,
Philip, han bare bryr seg ikke noe om, altså det er liksom ikke sånn, ja nei, nå må vi bare se på å få på oss skikkelig ordentlig dåpstøy eller noe sånt noe greier. Nei, de gikk ned akkurat sånn som de var. Rett til vanns. Og når de da steg ned i vannet, både Philip og hoffmannen, så blir han da døpt. Og så står det, men da de steg opp av vannet, rykket Herrens ånd Philip bort. Jeg lurer på hvordan det må ha sett ut. Her har de hatt en sånn, yes, blitt litt kjent, kamerater, la oss bare leve livet sammen, evangelisere sammen, tjo hei, dette her, nå er du med på teamet mitt, nå skal vi virkelig, vi skal få deg frelst og døpt, tjo hei, ikke sant? Yes, og det, nå er vi i gang. Jeg sitter og prater om Guds ord og skikkelig bonda, ikke sant? Det er ordentlig der. Og så plutselig liksom, jeg tenker, åh, vært med dåp, åh, herlig, nydelig, liksom, vi har virkelig gjort dype ting sammen. Og så står det liksom kanskje altså på vei opp av vannet da, om de har greid å komme. Det ser ikke ut som, ser ikke ut her, som da de steg opp av vannet, så jeg tror ikke de rakk å komme helt opp en gang, ja. Ikke sant, de går der kanskje skulder ved skulder, eller hva de gjør, for kanskje det er kamerater, yes, dette er bra. Klissvåte, det drøpper alle veier, og alt er bare kaos. Sveisen er på 11:30 og alt er bare herlig. Og så, og plutselig, svopp! Der forsvinner Philip. Hvor ble det? Har det skjedd ofte oppi her? Svopp! Der er han rene vekk. Ja, har Gud forandret seg? Er alt mulig? Ja, altså, jeg mener jo ikke det at han holder på med det hele tiden, men hvem vet? Det er ikke godt å vite av det. Det, så hvis plutselig ingen finner han rene, så vet vi. Nei, altså, du har jo vært assisterende dåpsassistent. Ja. Takk, Jesus. Altså, Philip ble bortrykket midt i det der koselige greiene. Når de bonda skikkelig disse gutta, bort er han. Og hoffmannen så han ikke lenger, for han dro sin vei med glede. Han ble ikke skremt en gang. Og vi er jo så redde for å skremme folk som ikke tror. Nei, guri, tenk, vi må ha seeker-sensitive møter. Tenk om de blir redde. Vet du, har du anelse hvor mye skrekkfilmer og sånt, noe skrot de ser på? De ser på åndenes makt, de leser all verdens okkulte greier, de, blir ikke, de løfter ikke på øyelokk engang. Det er ikke grense for så fort du kommer inn på et sted hvor det er tungetall, så... Vet du hva? Eller, vi er gærne, har du vært på en fotballkamp? Pinsemøte, ingenting imot en fotballkamp med supportere, altså. De maler seg overalt, og mannfolka de hiver buksa og løper bortover banen og alt. Jeg har ikke sett det her, altså. Men det er greit. Men at vi er litt glade på møtet, det er spesielt. Altså, man må jo ha litt perspektiver på ting her. Men han dro sin vei med glede, han her. Han ble veldig glad. Det her har vi gleden på siden her. Rune ble skikkelig glad her. Oi, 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 oi. Takk, Jesus. Ja, ikke sant? Han ser i bildet, vet du. Ja. Har du vært mye på fotballkamp? Bare sjekk inn. Og det verste er at folk betaler for å gjøre sånt, da. Ja, så du trenger jo ikke det. Du trenger bare, altså, Norge, skisportens vogge og alt det der, ikke sant? Har du sett alle disse med horn og bjeller og greier som står langs veien? Nei, det er jo bare... Det er... Ja, og vi er rare, liksom. Vi er jo veldig forsiktige. Vi burde ta litt mer, synes jeg. Kjære, dere roter meg jo helt vekk. Ja. Men han dro altså sin vei med glede, han.
Det var ganske, og det sies jo det at han tok med seg evangeliet til det området han var i, og det skjedde en, spredde seg en kjempevekkelse, masse mennesker fikk lov å møte Jesus gjennom det her. Men hvor ble da Philip da? Men det står her. Men Philip ble funnet i Ashdod. Det langt unna. Han løp ikke dit engang. Han ble bare sjopp, bang. Og jeg vet ikke hvor han... Smakk, bom, bang, ja. Ikke sant? Altså, men tenk dette. Altså, tenk deg det. Det står det kanskje en i Ashdod da. Det står en stakkare i Ashdod. Jeg vet ikke hva han holder på med. Kanskje han skjærer brød? Bryter brød, et eller annet. Jeg vet ikke om du har lov å skjære brød på deg. Det spørs hvilken dag det var. Men i hvert fall, det står en stakkars fyr her, kanskje med et eller annet, holder på med et eller annet, med ordner, kanskje når du sæler opp hesten sin eller et eller annet, det plutselig bare, bopp! Det står en klissvåt mann! Hvor kom du fra? Hva gjør du her, liksom? Ja, det er sånn, ja, morgen, det er hyggelig, ja, Philip, ja. Hæ? Altså, jeg tenker, hvorfor er vi så, vi er så, smale i forhold til hva vi tenker i forhold til hva som er mulig for Gud. Altså vi har liksom sånn der sånn greie at la, å ja, og denne gleden har blitt så alvorlig for meg. Altså herligheten har jo aldri vært så gæren som etter at jeg ble frelst. Jeg var helt sikker på ja, at det å være frelst, det var salmer og lusekofter, that's it. Det var ikke noe annet. Men vet du, det, surprise! Det er jo galskap fra ende til annen. Jeg møter jo bare gærne folk også. Overalt, jeg har jo slekt over hele kloden av gærne mennesker. Jeg føler meg så hjemme. Og jeg plutselig, altså jeg tenker på det, han ble funnet i Ashdod, han. Og han dro gjennom alle byene og forkynte evangeliet helt til han kom til Cesarea. Dette var helt normalt. Hvorfor deler jeg det her? Jeg tenker at altså, vi er så begrenset i hva... Å Gud, om du ville kanskje velsigne meg med en liten kiling på ryggen i dag. Jeg har vært snill jente i dag. Altså, det er sånn, hallo! Alt er mulig. Han som delte Rødehavet, hallo, han som, han har flyttet inn på innsida enhver troende, Fader, Sønn og Helligånd flytter inn. Du er ikke noe pinglekristen som går der med tiggelua. Du har hele himmelen på innsida. Du trenger ikke å male masse greier i ansiktet og rangle med noen bjeller. Du kan bare... Kjære Gud. Kjære Jesus. At det går an, altså. Dette skal da være et kristent møte, nå må dere ta dere sånn. Vi kan ikke holde på sånn. Tenk hva folk vil si. Ja. Kjære Jesus. Det verste er at folk er jo sånn på bedehuset, men vi er jo ikke sånn når vi går ut av døra. Da folder vi ansiktet og er så heldige at... kjære tid. Jeg tenker, altså hvis folk visste. Hva vi egentlig er med på? Hvis folk visste, så hadde de kommet løpende og banket på døra. Altså, dette skal jeg ha med! Dette vil jeg også!
bare gi meg det her, for dette må jeg ha. Kjære vene, altså hvis jeg hadde visst hvor herlig det å være så på druen. Av Guds ånd og Guds nærvær. Det sånn herligheten. Jeg har vokst opp på en barkrakk, mer eller mindre, under tappekranen. Det jo ikke noe imot dette greiene her. Det jo en sånn enorm en sånn glede og en fred. Du har liksom ingen sperrer, tydeligvis. Da. Og du glemmer å være redd. Du glemmer alt mulig rart når du bare blir fylt av ånden. Ja, det jo ikke noe. Og hva til hindret? Hva som til hinder? Hvorfor står du der og bare, å Gud, vær så snill, kom med tre dråper. Ja, han står der med hele fossen og sier bare, gap opp. Du kan få Fader, Sønn og Helligånd på innsida totalt. Det liksom, hvorfor folk ikke vil ha det, jeg kan ikke begripe det. Jeg kan ikke skjønne, men kan det være at vi litt dårlig reklame der vi går med våre alvorlige ansikter? Du glad det går an å fortelle det til ansiktet ditt? Men altså, jeg vet, så Lisbeth på siden her, hun fikk kritikk for hun var så glad. Må ikke være så glad, hvorfor du så glad? Kan ikke være så, ikke sant? Sant, du fikk kjeft du, midt på butikken. På Facebook, for hun var så positiv. Ja. Det var sånn. Ja, men kjære tid, altså, det bør være flere glade kristne der ute. Jeg kjenner mange. Jeg gjør det. Hvor jeg nå da? Nå vet jeg ikke hva jeg snakker om. Kjære Jesus. Hæ? Og ja, Philip, ja, men han har vi jo finnet i. Vi har det. Jesus. Altså, det må da være lov å ha det gøy i kjerka. Altså, gledens herre, vær vår gjest, synger vi når vi skal spise. Og det gledens herre. Det så, hallo, han gledens herre. Han jo gledens herre, han ikke det da? Da må vi være glad. Vær alltid glade, står det. Altid, hvor ofte det? Ja! Altså, det lørdag også. Kan vi ikke liksom være litt glad da? Ja, det går an å gråte av glede også. Det kan også være lov. Men altså, vi har puttet Gud inn i en boks. Og det så skremmende at ikke folk får lov til å bli kjent med denne herlig, altså han som har skapt latter, som har skapt glede, som har skapt alt det gode, alt det sterke. Han som fullt ut i stand til å bare vende alt om til det mest fantastiske. Han som kan ta liv som i skrot og bare gjøre det til noe utrolig flott. Han som kan forvandle mennesker innenfra ut uten at de trenger å ta seg sammen og være religiøse i det hele tatt. Han som bare ønsker å berøre menneskeliv med sin godhet og kjærlighet gjennom sitt folk. Og bare og la oss få lov til å fryde oss og glede oss og bare kose oss med alt som han har. Jeg tenker, vi må ikke begrense Gud. Vi må ikke begrense han inn i vår lille educated idiot box. Altså det noe med dette at vi putter, liksom, ja, nei, vi forsøker å forstå ham. Du kan ikke forstå Gud. Det kun den hellige ånd som utforsker dybden i ham. Som viser deg hvordan Gud Og uansett hvor mye du forsøker å reise, så han som universet. Uansett hvor lenger ut du kommer, jo mer det. Det mer, det mer, det mer å innta, det mer å utforske, det mer skjønnhet, det mer. Det uendeligheter på uendeligheter på uendeligheter av hans herlighet og hans godhet og hans miskunnhet og alt det her. Og dette kan vi få lov å ha med oss ut. Der vi på jobben, på skole, på, om, liksom, uansett altså, om du på buss eller tog eller hva som helst. Så kan du få lov å ha med deg dette her. Philip han ble plutselig sendt av gårde. Og så opplever han at han får lov å være med å forvandle ett menneskeliv, som igjen forvandler andre menneskeliv, som igjen forandrer. Altså, hallo, du vet ikke det møte du har med en eller annen.
hva det kan plutselig være av ringvirkninger. Hele veien. Men å være lydig. Og så, ja, men jeg vet ikke, jeg hører Guds stemme, jeg. Ja, vet du, han kommer egentlig ganske, han er der sjelden du får skriften på veggen, men det handler om at hvis du gjør det du tror er rett, så legger han sitt til. Og så fører han, så leder han, men da må du la han få lede, da. Og ja, vi ler mye i kjerka, vi gjør det. Det er herlig å le i kjerka. For budskapet er alvorlig. Det er det. Det er alvorlig. Det er også sånn, ikke sant, at ja, vi kan være happy, happy kristne, men det er også et alvor og en hast, fordi at vi vet at Jesus kommer snart tilbake for å hente sine. Og når den tida er, vi vet jo ikke den tida, det vet ikke han selv heller. Jesu gjenkomst, den står veldig nær, vi vet ikke hvor lang tid vi har. Og når den døra stenger seg, så er det ikke mulig å komme inn til Faderen. Og det er et alvor over det her også, at du kan tenke, ja, jeg skal vente til jeg blir gammel, vente til da. Men du vet jo ikke om du har morgendagen, så det er et alvor her også. Og når det er så alvorlig, så trenger vi faktisk å le litt også. Ja, vi gjør det. Ja, fordi at ellers så kan vi bli skikkelig, jeg kan bli vettaskremt med tanken på det, ikke sant? At kjære tid, hvis Jesus kommer nå, er jeg klar? Ikke sant? Hvis Jesus kommer nå for å hente oss, som han har sagt, og Jesus holder det han lover. Han kommer nå, for vi vet ikke dagen og timen. Men det står det at to stykker skal stå sammen, ligge i samme seng, og den ene skal bli tatt med, den andre skal bli igjen. Det står faktisk det, og det er alvorlige ord. Det er det. Men det står også det at vi skal fryde oss og glede oss alltid allikevel, for vi vet at Gud har tatt hånd om oss. Men jeg tenker, kjære Jesus, jeg har en bror som ikke er frelst. Jeg har tanteunger som ikke er frelst. Jeg har en pappa som ikke er frelst. Det er bare sånn, vent! Og faren min, han elsker å høre når jeg forteller, og han ler seg Han ler og koser seg når jeg har vært her i ballagen, for eksempel. Jeg må prøve å holde igjen litt, da, når han men jeg klarer ikke å holde igjen så mye, da. Dere kjenner jo meg. Så jeg forteller ham, vet du, ja da, og han ler, og så blir det litt heftig for han inni meg, og så han må ut og ta en røyk, da. Og så kommer han inn igjen, vet du, og øya er helt der. Og så forteller jeg enda litt mer, og han fryder seg over å se egentlig at dette er ekte vare, dette er ikke noe tilgjort religiøsitet, dette her er et liv. Og det livet er tiltrekkende, det livet er noe som gjør at folk sier, jeg må ha det du har. Og det jeg har er billetten til himmelen. Det du har er billetten til himmelen. Og uten den kommer du ikke inn. Ja, men jeg har jo vært snill og grei. Sorry. Funker ikke. Niks. Så ja, vi har blandingen at vi kan lese og vi nesten ikke vet hva vi skal gjøre av oss. Men vi har dette alvoret som også ligger i bånd. Så ja, det er en tid for å gråte, og det er en tid for å le. Ikke sant? Det er en tid for å så, det er en tid for å høste, det er tid for alt. Men det står igjen, allikevel så står det, vær alltid glad. Og gleden i Herren skal være din styrke i alle ting. Jeg tenker at hvis du har sluttet å være glad, vær til hinder. Her er det glede, vær til hinder. Hva ser du? Ser du det? Det du ser, det gir deg. Det du setter foten på, gir deg. Mangler du fred? Guess what? Alt er gjort tilgjengelig i navnet Jesus. Alt er gjort tilgjengelig i navnet Jesus. Derfor vil jeg at du skal gripe tak med begge armer. Gripe tak med begge armer. Om du ler så du ruller til høyre og til venstre, det bryr jeg meg ingenting om, jeg ler med deg. Om du gråter, det er helt nydelig det også. Om du roper, ja. Om du er stille, ja. Det er frihet i Guds hus.
Det är frihet att du kan få uttrycka dig sånt som du vill, men du må bara veta att uansett vad så må du la han få lov till att overta förersätet i livet ditt och la han få lov till att komma han som är glädjens herre och fylla livet. Men da blir det ikke noe sånn traust og kjedelig kristenliv da. Jeg vet ikke hva det er, vet ikke hvor det kommer fra. Hvor står det da? Står ikke om det i Bibelen? Nei, har ikke jeg hørt noe? Nei. Da blir det bare galskap fra ene til annen. Ja, takk. Være gal for Jesus er helt i orden. Så lenge det er for han. Så når vi går over i ettermøtebiten nå, så har jeg lyst til at du bare skal... Tenker jeg, okay, hva er det hinder da? Ingenting? Nei, da tar jeg imot med begge armer. For at han har sagt at det er alt mitt er ditt. Alt mitt er ditt. Da kan man jo bare ta imot. Og jeg er ikke den som skal gi deg det. Jeg ser det når jeg går rundt her, når det er forbønnelse, så ser jeg at noen folder øye med, ja, kommer solfri til meg, kommer solfri til meg. Nei, kommer Jesus til deg? Ja. Hallo? Det er han du vil ha. Jeg er bare et menneske. Ja, vi er bærere av hans nærvær og hans. Ja da, det er det. Men det er Jesus du vil ha. For når jeg er gått, så er det best at det er Jesus som sitter igjen. Ellers må du vente til neste gang jeg kommer. Og det blir tørke. Så da vil jeg bare gjenta det jeg har sagt nå på fredag. Og det jeg sa før i dag. Her er jeg så, på dialekten min. Reager da! Gi en reaksjon på det budskapet. Hvis du har kjent at dette her er noe som på en måte tenker, yes, dette er rørt ved meg, så gi en respons til Gud på det. Gi en respons til han, så ja, men jeg gikk til forbønn før i dag, og så gikk jeg, ja, og så... Han elsker at vi bare kommer igjen og igjen og igjen og igjen og igjen. Og bare kommer og tar imot alt det han har. For vi trenger det, fordi at dagene er onde. Opp og stå! Ja, dere er lydige også, vet du. Jeg er så lydere. Yes, sir! Er vi yes, ma'am, kanskje da? Jesus! Tack Jesus. Jesus. Jesus, du förtjänar allt. Du förtjänar verkligen allt. För jag blev skapt av dig. Og jeg ble skapt for deg. Ikke for meg selv, men for deg. Jesus, du fortjener virkelig absolutt hver eneste del av livet. Og Jesus, du ga alt. Jesus, jeg ber om at du bare skal fylle hele gjengen her med deg selv. Jeg ber Jesus om at du virkelig skal bare komme meg inn på dypet av hjertet. Og så kom sånn som du vil. Om du kommer som lege, som helbrederen. Om du kommer som frelser og bare gjør det så at folk blir født på ny. Om du kommer og blåser liv i det som en gang lå nede. Noe som kanskje kjenner at de har vært på avstand og kjenner at de trenger å komme nær igjen. Jeg ber Jesus om at barnetrua skal bli til voksentru. Jeg ber her om at vi skal tro deg. Så ber jeg Jesus om at du bare skal møte oss så som bare du kan. Hellige Ånd. Er dere klare til å invitere Hellige Ånd? Den som ber han får. Jeg håper du mener det når du ber.
Hellige Ånd. Kom i Jesu navn. Kom og vis Guds herlighet. Kom, Hellige Ånd. Kom med ditt mektige nærvær. Kom som en stormvind. Åh, kom, Hellige Ånd. Kom og bare fyll oss. Fyll oss så det bare flyter over av alt vi trenger. Fyll oss med gledens olje. Fyll oss med fred. Fyll oss med kraft. Fyll oss med legedom. Fyll oss med visdom. Fyll oss med alt, absolutt alt som det går an å bli fylt av, Herre, som er ifra deg. La oss bare bli enda mer lik deg, Jesus. Takk, Herre, at alt er mulig. Herre, jeg ber om at du som er miraklenes Gud, skal virkelig bare briljere i kveld. Takk at det står at du skaper et nytt hjerte. Ber om at du gjør det. Ta ut steinhjertet og sett inn et mykt hjerte som du kan forme. Ber Herre om at du skal banke på hjertedøra til folk. Sånn at de skal tørre å bare si velkommen inn. Far, gode, sterke, himmelske far. Takk for at du er god. Takk at du ga oss Jesus. Takk at du holdt løftet ditt om å sende oss den hellige ånd. Takk Herre at du er Gud med oss. Far, la din ånd falle. Enda en gang. I Jesu navn. Skjønner jeg tro. Shimmer la masuria da presentere shukotare segreto. Helian kom. Når du kjenner at han begynner å berøre deg, så kan du bare begynne å bevege deg fram. Shana nanamo sendere namo karo sendiatva.